Ja, Eldrin Ibrahim Ai, du er blitt Arendals første cupfinalevinner. Hva føler du nå? Nei, det er helt fantastisk. Det er selvfølgelig det største jeg opplevde igjen i min fotballkarriere så langt. Og den følelsen når dommeren blåste av kampen var en følelse man bare må oppleve selv, for det er vanskelig å beskrive den. Husker du mye av hva som skjedde i det fløyta gikk? Nei. Det var en sånn glederus og en sånn adrenalinkick i kroppen som sagt du ikke kan beskrive. Du må nesten bare oppleve den selv. Mm. Det var helt utrolig. Er det samme med stemningen i garderoben etter et cupgull? Stemningen i garderoben var helt fantastisk. Det var mye champagne og masse sånn som bare fløy rundt og mye sanger. Og det var en glede som man tar med seg resten av livet. Mm. Hvordan er du fornøyd med kampen? Kampen er veldig jevn. Jeg synes vi er det beste laget, og vi får det fortjente målet. Jeg synes vi er det beste laget, og vinner til slutt fortjent. Med din egen prestasjon da? Min egen prestasjon er bra. Både jeg og laget, vi kjemper bra. Vi vet hva som står på spill, og vi vil veldig gjerne ha den førsteplassen, og vi klarer det til slutt, så jeg er veldig glad for at jeg klarer å bidra til det, og jeg kunne ikke ha vært med en bedre gjeng og vinne denne finalen. Mm. Og hvilke tanker gjorde du da før Zlatko Tripic skulle ta straffesparken? Nei, jeg har sett Zlatko ta noen straffer både i kvartfinalen og på trening, så jeg visste han kunne score den. Ja. Men dere har hatt en eventyrlig sesong, cupgull, femteplass i serien. Og for din egen del så har du hatt 12 assist. 10. Nest flest i serien i hvert fall. Og hen går veien videre fra dette? Nei, nå skal jeg feire med laget mitt, og vi skal ha en velfortjent fest i kveld, og så får vi ta det litt som det kommer. Men tilbake til start. Første andre litt som vinner en cupfinale. Hvordan føles det? Nei, det er jo så veldig noe man tar med seg. Det er jo en prestasjon man vil huske på og ta med seg videre i livet, og jeg er veldig stolt for å kunne være den første som har vunnet den. Og det er noe helt sinnssykt å vinne cupen, og jeg håper virkelig noen andre klarer å oppleve det også, for det er helt ubeskrivelig. Hvordan ser kvelden ut videre nå? Nei, nå er vi jo på bankett og skal ta noe god mat og feire litt her, og så skal vi tilbake til Stavanger i kveld og feire med fansen og ja, det blir bare en stor fest, egentlig. Så bra. Takk for praten.